I denne filmen skal vi ta for oss kommunikasjon mellom en trener og en eller flere utøvere på et basketlag. Vi bruker kapitlet om kommunikasjon som inspirasjon og kommer inn på en del av underkapitlene som aktiv lytting og feedback. Før vi viser eksempel, forteller vi litt om situasjonen. Deretter viser vi ett eller to dårlige eksempler, for så å vise hvordan man kunne gjort det bedre. En god trener har blikkontakt med den han snakker med. Dette er et dårlig eksempel. I hoppskuddet ditt så må du ha mer sånn bøy i knærne. Det er veldig sånn stivt. Du må være litt mer sånn... Det blir liksom... Du kommer ikke til å score hvis du ikke har mer sånn svikt. Skjønner du? Dette er et bra eksempel. I hoppskuddet ditt så må du ha mer sånn bøy i knærne. Akkurat nå så blir det veldig sånn stivt, og da får du ikke det svikten som vi trenger for at du skal score. Så bare, du prøver litt mer sånn bøy. Skjønner du? Ja. En god trener vier sin fulle oppmerksomhet til utøveren. Dette er et dårlig eksempel. Oi, nå går så langt ned. Gjorde jeg det bra, eller? Ja, sikkert. Dette er et bra eksempel. Gjorde jeg det bra, eller? Ja, det var bra, men husk på det vi har snakket om. Ja, ok. Nå skal jeg snakke litt om hva man tar i plenum. For det første så er det viktig å se an utøveren. Det er ikke alle utøvere eller elever som kan ta imot den samme tilbakemeldingen. Enten den er direkte, eller litt for krass, eller hva det er. Så kan det være vanskelig for noen. En annen ting som er viktig er at positive tilbakemeldinger er veldig fint å ta i plenum. Det handler om fellesskapsfølelse og at alle mestrer noe. Det negative derimot kan være veldig fint å bare ta en og en. Det er viktig når man skal gi tilbakemeldinger at man blander oppmuntringen og informasjon om feil. Så det ikke, selvfølgelig at det ikke bare blir at alt er bra, for det er det sannsynligvis ikke når man skal rett på noe, men heller ikke at det bare blir fokus på det negative. En god trener vet hvilke tilbakemeldinger som skal gis på tomannshånd, og hva som skal gis i plenum. Dette er et dårlig eksempel. Nei, samling her! Det var veldig bra forsvar, dere. Men en som ikke gjorde så bra, det var deg. Jeg synes at du burde skjerpe deg, fordi fokus er ikke her, og du bommer alltid på ballen, og det har skjedd gjentatte ganger nå. Dette er et bra eksempel. Hei, Amanda, kom hit litt. Det var greit, men neste gang så kan du prøve å kanskje ta en finte bort fra forsvarerne, og så må du ha mer svikt i knærne og passe på å komme over motstanderne dine, sånn at ballen går over og i en stor bue. Ja, da skal jeg snakke litt om hvor mye man skal si til utøveren etter en feil eller noe man har gjort bra, altså en tilbakemelding. Det første er at man må være klar og konsis, slik at utøveren ikke blir usikker, og ikke få med seg den informasjonen utøveren trenger. Og det er også viktig å ikke dominere samtalen, og la utøveren få snakke og være en aktiv lytter, som vi skal ta for oss litt etterpå. Det er også viktig å være språklig presis, også for å unngå misforståelser. En god trener gir korte og konsise tilbakemeldinger som er lette å forstå. Dette er et dårlig eksempel. Nei, her ser vi at du ikke har svanen, og det er ekstremt viktig å ha svanen når du spiller basketball. Og du vet jo at du skal bruke venstre hånd og høyre hånd, og i tillegg bruke føttene og litt hode. Og det er også viktig å høre på ballen, hvordan du holder den, i tillegg til å også lukte på ballen før du skyter. Det er ekstremt viktig sånn at skuddet blir bra. Hvis du ikke lukter på ballen før du skyter, så er det veldig vanskelig for Dette er et dårlig eksempel. Ja. Nei, du må skyte bedre. Dette er et bra eksempel. Ja, det var veldig bra. Du må bare knekke litt mer i knærne, og så passe på å få med armene helt opp, så blir det veldig fint. Kanskje ta et lite hopp på slutten, så blir det her veldig flott. Nå kan du prøve. Da skal vi snakke litt om aktiv lytting, og dette er et veldig viktig punkt når det kommer til å være en god trener, slik at utøveren føler seg trygg når han snakker med deg.
Det er ofte en god innledning å si til utøveren etter at jeg har snakket til deg, så det du sier til meg eller slik jeg har forstått det. Og så er det også viktig å samtykke under en samtale, og man kan gjerne si ok og slik at utøveren skjønner at du er med i samtalen. Da blir utøveren mer trygg, og En god trener lytter aktivt og avbryter ikke. Dette er et dårlig eksempel. ja, trener, jeg bare... Se på han der, da. Ja, jeg føler liksom ikke at jeg får til å skyte ordentlig. Ja, men jeg prøver å ta opp noe. Dette er et bra eksempel. Ja, trener, jeg føler at jeg liksom... Når jeg skal skyte, så føler jeg liksom ikke at jeg greier å komme over motstanderne, og så har jeg litt problemer med driblingen min, og så, ja, og så er det litt sånn, det er litt vanskelig å, hva skal jeg si, føre ballen da. Ja. Nå har vi tatt for oss hvordan en god trener kommuniserer med utøveren i et basketballag, og vi skal nå snakke litt om hva vi har tatt opp. En god trener er en aktiv lytter og avbryter ikke utøveren når de snakker, og han gir også korte og konsiste tilbakemeldinger, sånn at ikke utøveren misforstår. En god trener vet også hva som skal tas i plenum, og hva som ikke skal tas i plenum. En god trener følger med på det som skjer under økta, og han er en tilstedeværende trener. Han har også blikkontakt med den han snakker med. Jeg håper at dere har lært noe, og adjø. Vi ses. Halla, balla. Hei Sveis. Halloisen. Halla, balla. Nå skal jeg snakke. Og jeg synes at du skal komme deg ut av salen. Det er deres sal nå. Og min. Connection mellom trener og...